Under hennes glødende vrede var hennes onde spådom ennå ikke oppfylt. Det er ufattelig! 16 år, og ikke det eneste spor! Hun kan ikke ganske enkelt ha gått av i røyk! Er det sikkert at dere har lett overalt? Ja, ja, overalt, alle sammen! Og hva med byen? Skogen, fjellet! Vi lette i fjellet, skogen, og i hus, og la meg se, i alle vugger. Vugger? I alle vugger. Vugger! Hørte du det, min venn? I alle disse år har de lett etter et spedbarn. Tasker! Idioter! Dumskaller! De er håpløse. En skjensel for de onde krefter. Min venn, du er mitt siste håp. Fly over land og strand. Let etter en pike på 16 med hår som solens gull og en munn så rosenrød. Fly og svikt meg ikke.